Og det var? Asbjørnsen og Mo TV-service. Ja, akkurat. Det Fleksnes. Bra. Lager. Ja, hva var det som skjedde? Du, ja, det som skjedde, det var at jeg satt her og så på prøvebildet 4:30. Ja. Da var det ikke noe, da var det ikke noe musikk på, så det var bare sånn. Så jeg sett på det der, så tenker jeg en times tid, så var det akkurat som liksom, det var, du kan tenke deg, det kom sånn, akkurat som en sånn, sånn grugg på bildet. Grugg, grugg, sånn altså det, og så skrumpa det inn i hjørnet, så var det liksom bare, pang, svart. Tiner ut av det? Nei, vi har ikke funnet noe enda. Nå driver på av tida vår, kom snart program. Ja da. Ja da, vi driver jo på det vi er gode for min. Ja da, da er det vel antagelig ikke gode nok da. Det er noe rom. Skal ikke du ta i, skal du bare... Si meg en ting, er det noen som har slått eller sparket i TV-en her? Ja, det er meg. Ja, ja det er eneste måten å skifte kanal på den typen her. Ja, hvis et slag oppå, med flat hand, det er Norge. Oslo, altså. Sverige eneren, den er verre. Da må du altså bruke knyttneva, og så knestøtt mot her, samtidig sånn. Men der, det er tvåan på Sverige, det er den verste, den er ikke lett altså. For da må du hitte kanalvelgeren med beinet, med skoen altså, samtidig som du slår til en, altså sånn, bang, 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 og så løfter den. Løfter den? Løfter den, sånn. Det er dritt folk. Ja, men si meg en ting. Skifter i kanal ofte? Ja, stadig vekk, det er 7-8 ganger hver kveld. Det gjelder ikke stivne på en kanal, vet du. Stadig utvide sitt verdensbilde og horisont. Nei, det er ganske... Det i går kveld, det var rart, det må jeg fortelle om. I går kveld så hadde jeg akkurat fått tilbake de der TV-sparkestøvlene mine. TV-sparkestøvler fra reparasjon. Jaha. Det er sånne vernesko som vi bruker på bedriften, altså. Ja, så jeg er lagleder her. Det er sånn med stålforsterket tupp. Så var jeg, ble jeg så kjedelig på denne ene på Sverige, så skulle jeg ta tippen over på toeren. Da tok jeg fart herfra omtrent, kan tenke jeg. Og så sikta jeg på den, akkurat mens jeg oppe meg, så ringte jeg på døra, så jeg trapp under den, altså under oscillatoren eller der. Det er første gang jeg har fått tysk TV, gitt. Altså, et TV-apparat, det er jo en ganske komplisert affære. Ja, jeg prøver jo bare å forklare, altså, hvis du har en fin porselenstallerken i oppvasken med eggrester og bacon-ting på, ikke sant, så kan du gi det til med hoggjern og meisel for å få prøve å få av det. Du tar TV-en, så tar jeg oppvasken, ikke sant? Ferdig med deg, kom igjen. Et minutt, nå! Ta det med ro. Jeg maser ikke. Ja, men la gutten få arbeidet i fred. Få det i gang. Jeg har ikke gått glipp av ett program siden 1959. Hæ? Har du sett på TV hver eneste kveld? Ja. Alle programmer? Ja. Men vitsen av TV hvis du ikke ser på alle programmene. Du, kom igjen da. Det her drar ut. Nå har det gått 2 minutter av lisenspenning allerede. Du, ta i nå. Ja, men ta i. Ja, men ta i. Nå er det snart hun hallo-dama som kommer. Det er kanskje hun har begynt hallo-dama. Jeg ser ikke noen hallo-dama. Nei, har du hørt det da? Nei. Skjønner du at han, søskenbarnet mitt, ja. Han er altså i TV-en. Ja, en av de høyeste stillingene der oppe. Ja. Han er oppe i Mazda på Tryggvann.